Ja, hei, det er Lars Mommens i naturen. Hei, i dag har jeg på meg en annen hatt. Det er skiføringens lue. Jeg er på deres stue. Her på vangen. Her er det flott. Nå skal de komme med et firma som skal leke her med meg. Og det blir veldig bra, vet du. De skal ha vangenkampen, og så skal de inn i grillhytta og ha meg som historieforteller. Når man har vært i skauen i hele sitt liv, så har man lært mye om marka.